Her hva som skjer når sink reagerer med saltsyre. Som dere ser, så får vi utvikling av gass på toppen av løsningen. Og ved en nærmere titt så ser man at de gassboblene utvikler seg når saltsyre reagerer med sinken. Det kommer bobler rundt sinkbiten. Det vil si at det er på overflaten av sinken at gassen blir dannet. Ganske godt filmet det her.